Nå er det endelig sommer. Hos Jule har vi alt du trenger for sommerens aktiviteter og prosjekter. Hva med et actionkamera med 2-tommers LCD-skjerm til kun 299? En oscillerende gullvifte med 3 hastigheter og fjernkontroll til utrolige 199. Eller myke kofferter med flere lommer fra 199 kroner. Velkommen til jula. Alt for hjemmefiksere til proffe.